Nothing. I don't care about you. Oh no! Goblet the infector. No. Etan bakfra, etan bakfra. Oi, det hørtes fælt ut. Ja, slutt da! Det ikke noe gøy! Yes! Han død, altså. Jeg ser ikke en bruk, faen det. Åh, hvor han? Nei, jeg tok nesten. Nei, hvor? Nei, Hvor? Jeg fant meg der oppe. Jeg må, Ja! Nei! Stop it! Hva finner jeg deg? Du der. Hvor det? Her er det, kom. Bare følg etter meg. Altså sånn da. Fuck. Bare hoppe opp. Og så en gang til. Og så løper du bare, hopp av den gule dingsen. Og så følger du bare etter meg, ikke? Åh, klarte det akkurat. Hvis du tar strafe jump, så er det lettere. Ja, eller bare hopper rett fra, kanskje. Faen. Det ser så dumt ut, også ditt. Nei! Dust. Nei. Ah! Ah! Er det infektet da? Nei da! Get away from me! Han kommer! Faen, jeg kommer ikke opp lenger. Åja, faen, jeg glemte av en feil. Åh, faen, det er en fløyte der. Nei! Nei! Jeg er ikke gonna take me! Ikke så at du blir en fløyte. Nei! En automat. Jeg fant en fyr, jeg tar det. Jeg tar den andre! Nei! Jeg skal bare på doen, tror jeg. Så jeg bare står her og venter litt. Sånn! Du, har du... Sitt han ned. Og så går jeg bare fram. Nei, du må i vinduet. Åh, shit! Ja. Good luck. Fuck. Jeg stikker, jeg. Du får det koselig der, eller? Så rager helt bare. Fuck.